mølene. Å, jeg kan kanskje ikke få alle flåtene, men jeg kan fortsatt ta favoritten din, Øglegutt. Månebrett! Nå har vi deg, månejenta. Tror du at et par bokser kan stoppe meg? Jeg må ha krympa hjernen din også. Pelle, vekk din kjempekalde hul! Hæ? Supergekko muskler! Godt jobba, Gekko. Men hvordan får vi tak i den kjempefuglen? Ok, ingen flere forstørrelser. På tide å ta den med til hovedkvarteret og rydde opp i alt rotet mitt. Pysjelter, rop pipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Oi, så fint det ble her, Jens. Det tok en evighet. Men nå er alt lagt på plass, og jeg er klar til paraden. Åh-åh! Dukk! Åh! Ørjan fant i det minste kameraet mitt. Hvis jeg skal bli våt, månejenta, skal du også. Nå skal jeg bare sette den i revers. Hei! Ja! Det virker! Gekko, fort! Hjelp meg å bli kvitt skyen i tanken. Skal bli katt, gutt! Supergekko-muskler! Vi klarte det! Alle skyene er vekk! Og vi redda solskinnet. Gi meg den der! Nei! Månemagneten min! Hvordan skal jeg liksom bruke den nå? Jeg fikser den og tar dere neste gang, pysjelter! Du klarte det, kattegutt! Visste du ville klare deg! Å bli våt var ikke så fælt som jeg trodde. Særlig fordi det betydde at jeg redda vennene mine. Pysjelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Nå tar jeg dere! Fan! Kom igjen, det er så gøy! Seriøst? Liker du det fortsatt ikke? Nei. Men det betyr ikke at jeg ikke kan sprute på dere. Nei, robot, vent, stopp! Juhu! Da fikk vi bruk for Langelyn-boka di likevel. Våkne opp, din metallfjom! Au. Takk, herre. Jeg har det mye bedre. Ugline er ikke din herre! Det er meg! Ugline er et geni. Ved mine værhår. Roboten din ble visst mye smartere da den falt, Romeo. Ja, godt jobba, robot. Nå griper du skurken og blir med oss. Sett meg ned! Da får vi gjøre bøkene normal igjen. Kule kameleoner! Det er boka mi! Denne lange lynboka er visst ikke så verst allikevel. Romeo, så du liker å lese? Hva? Nei! Lange lyn, spark og knus. Au! Dere ødela planene mine denne gangen, pysjhelter! Men jeg kommer tilbake! Romeo, han
han slipper unna. Jeg fanger ham, Pysjelter. Hva? Gå! Stå på, robot. Og nå må vi fikse disse bøkene. Ja, så alle kan lese yndlingshistorien sin igjen. Pysjelter, rop hipp hurra. Vi redda dagen, det gikk bra! Hurra! Bøkene er tilbake! Vi kan ha lesetime! Se, der er en lange lynbok. Skal du lese den, Amanda? Nei, jeg leser denne i dag. Den handler om ugler. Vil dere ha det? Å, greit da. Bare ta det. Det blir enkelt nå når dere er supersterke. Dere er sterke, men ikke hvis vi gjør dette! Nå som det ikke er så mange av dere, så er dere mye svakere. Hva? Det kommer flere gekko. Og nå de siste av dem. Superuglevinger! Så nå går dere ingen steder. Ja! Ja! Vent! Det var jo jeg som skulle trene mot dem. Ikke dere, Pysjelter. Ok, da er det din tur. Kom igjen, Ninja-linoer. Nå kan dere endelig trene med Natt-ninja. Nei! Ikke på en gang! Fort, ta sportsutstyret. Jeg gidder ikke å trene nå! Uten sportsutstyret mister de snart styrken sin. Hvis de ikke bruker den opp på Natt-ninja først. Pysjelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Jaha! Hei, ja! Sportsdagen er redda! Nå kan alle bli spreke og sterke likevel! Men så sterk trenger du ikke å være. Ikke når du har venner som kan hjelpe. Wow! Kattegutt! På tide å være en helt! Kattegutt! Unnskyld! Jeg vil vi skal være venner! Mener du det? Nå er det nok, Romeo! Du får ikke plage vennen min! Hold fast i meg! Ta en kattegutt! Nei! Åh, asj! Fjern kontrollen! Ups, jeg tror du har mistet noe, Romeo. Hva? Nei! Nei, nei, nei! Hold den vekk! Det er det siste vi ser til Romeo på en stund. Pysjelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Og her er den, den store pterodaktylen. Den er fantastisk. Den er kjempekul. Det var bare meg. Mathias, det var dårlig gjort. Du så jo hvor redd Amanda ble sist. Unnskyld. Er det alt? Oscar, det er greit. Det var bare en dum spøk. Jeg godtar unnskyldningen din. Wow! Unnskyld, jeg klarte ikke å la være. Hæ? Wow! Ugløgne! Wow! Hva driver du med? Det er noe som kiler meg! Hahaha! Oh!
Ja! Ninja Linor, ta den krymperen! Ja! Ugline, du må ta den! Hurra! Den kan forstørre også! Nå skal vi bare zappe alt tilbake til normal størrelse. Og nå krymper vi krymperen til den blir helt borte. Yeah! Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Du er helt sikkert høy nok nå, Oskar. Så du kan leke på den store lekeplassen. Ja, men jeg vil heller være sammen med dere, til dere også kan bruke den. Kom igjen, så prøver vi karusellen. Før jeg blir for stor for den. Ja! Vi må rulle den så fort vi kan, lagspillere. Ja! Hva driver dere med? Nei, nei, nei! Vi må plukke opp alt sammen og legge det der det hører til. Hva? Nei! Lekene mine! De er mine! Mine, mine, mine! Stopp! Jeg har stjålt dem på ærlig vis. Og så bare sprakk dere måneballen min! Her! Du kan få vår ball, hvis du vil. Hæ? Hva skal jeg bruke en sånn dum liten ball til? Den er jo faktisk litt kul. Jeg legger den her til henne. Og kom igjen! Nå legger vi alt på plass. Pysjhelter, visk hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Så du tror fortsatt at du kan spille fotball? Mathias, flott skudd! Ja, du er en fantastisk lagspiller! Oh, hei, Mel! Blir dere også med? Det hadde vært hyggelig. Ja, jeg lover å være grei mot dere. Nei, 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 nei! Nå har jeg ingen hjelpere! Det er urettferdig! Dere, nå synes jeg nesten synd på månejenta. Unnskyld, Møll. Jeg skal ikke prøve å bytte dere ut igjen. Dere blir hos meg, ikke sant? Snart hjemme, sommerfugler. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Jens, Amanda, se! Hvis jeg er veldig forsiktig og ikke så brå... Kult, ikke sant? Se på disse teite sommerfuglene. Hei, kutt ut! Var jeg for brå?
Hva er det som skjer? Kutt ut! Jeg hater å bli skilt. Det er fordi du var så brå mot deg, Mathias. Prøv å være forsiktig. Hva skal jeg gjøre nå? Bli kjent med de nye sommerfuglvennene dine. Ja, de er jo ganske kule. Hjelp! Ikke vondt! Jeg kommer! Det var nære på. Takk, Ugline. Bare hyggelig. Beklager at jeg var så ekkel mot deg, Gekko. Jeg er også kattegutt. Vi ble visst litt revet med. Nei, dere to. Det var min feil. Beklager at jeg gjorde alt til en konkurranse. Bare fordi jeg ville vinne hele tiden. Pell deg vekk, din kjempeøredust! Månejenta gir ikke opp. En liten fugl forteller meg at vi bør slutte å konkurrere. Og vinne dette sammen! Ja! Nå, hvor var jeg? Å ja! Klar for en ny runde, Mel? Her er jeg, Månejenta. Hva? Her! Ja! Få den tilbake! Jeg har fløyta! Spillet er slutt, Månejenta. Dere pysjplag og ånder ødelegger alt! Å, kutt ut, Mel. Dere er alle vinnere, ok? Månejenta fikk nok av å prøve å vinne. Akkurat som meg. Og nå har vi noen leker å levere tilbake. Den som bærer flest vinner. Hæ? Jeg tulla. Pysjelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Hei, Mathias. Vi fant fløyta di. Flott, takk. Hei, Amanda. Er du klar til å spille med oss? Ja, visst. Kom igjen, lag! Vi spiller! Det var flott, Jens. Stemmene deres! Nei, vi bare tulla. Velkommen til tidenes aller beste ninja-program! Dere vil ikke tro hva dere snart skal se! Programmet er slutt natt, ninja. Gi meg det sverdet. Særlig pusekatt. Så lenge jeg har det, har ikke dere pysjhelter en sjanse. Ikke prøv å trekke det sverdet, natt, ninja. Bare Mester Fang kan gjøre det. Nei, hold deg rolig, kattegutt. Hei, Nina Linor. Hvorfor får ikke dere lov til å leke med sverdet? Hæ? Kanskje dere ikke er bra nok? Det er
er for vakkert for dem. Ikke sant, Natt-Ninja? Hva? Nei, det er det ikke. Det er bare at jeg er flinkere til å bruke den dere er. Nei! Stopp! Stopp! Kutt ut! Forsvinn! Nei, sverdet mitt! Slutt å filme, da! Det er jeg som er stjerne her! Dere. Pyskjelter, rop hipp hurra! Vi holdt oss rolig, det gikk bra! Håper programmet til Mester Fang er tilbake. Velkommen tilbake, alle sammen. Og en stor takk til den som leverte tilbake sverdet mitt. Ja, lurer på hvem det var. Ha-ja! Du har det ikke helt inne ennå. Men ikke bli sint. Nei. Ingen grunn til å bli sint når du roter det til. Bare slapp av. Jeg skal øve til jeg klarer det. Ha-ja! Ja! Nå skal jeg blåse ut lyset mitt. Hæ? Hva er det bråket? Ikke glem, pushmann inn videre. Jeg vant! Hva er det disse pushpappskallene driver med? Hæ? Vent, er dette en slags selskapslek? Kom igjen! I en runde til! Jeg er i Gekko-mobilen, så jeg vant! Hva? Tusen takk, kattegutt! Kutt ut, Ninjalinor! Det er ikke morsomt! Bare vent, festbremse! Autorens! Hæ? Tror du at han ville latt en kake eksplodere Gekko-mobilen uten autorens? Pyskjelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Juhu! Dette er en kjempekul fest, Jens. Tusen takk. Hæ? Mester Fang-ballonger? Jeg trodde du bare likte øgleting. Nemlig. Men disse er til deg. Wow! Takk, Jens. Jeg gjemmer dem til bursdagen min. Jeg skal ha Mester Fang-fest. Har jeg sagt det? Med masse Mester Fang-pynt. Og en Mester Fang-kake. Og Mester Fang-legger. Og Mester Fang-musikk. Og... Månemagneten så godt at det går lenge før du finner den. Og nå må vi få snorkosauren hjem og i seng. Pyskjelter, rop hipp hurra! unnskyld. Jeg må slutte å tulle. Vi redda dagen! Det gikk bra! Hei, Mathias. Hva driver du med? Ingenting. Jeg mener... Dette er vanskeligere enn jeg trodde. Ja, men jeg kan vise deg. Se her! Nå går den! Ja, og nå kan den lukte en lekker kake.
så blir dette historiens mer stinkende egg. Nesten råttent nok. Dere kan ikke stoppe meg nå, pysjblågåner! Nå blir det stinkefest! Gekkomobil, sving og sving! Jeg har det! Ops, jeg har det ikke! Ulag for andre gang, pysjfjotter! Frakast, pysjpingler! Men her kommer en skruball! Gekko, egget må ikke bli knust. Jeg har en idé. Gekko-mobil, vannkanon. Godt jobba, Gekko. Nei, jeg skal knuste egget! Avstinker vi det store egget. De knuste eggene lukter fortsatt ille. Men nå når vi har funnet Gekkomobilen, kan jeg spyle byen med vannkanonen. Og jeg legger egget tilbake på museet. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Ok, hvem vil knekke det første egget? Kom igjen! Jeg gjør det! Jeg håper bare at det ikke stinker. Superkatte H! Den ballongen. Det ser flott ut, Oskar. Jeg vet at det ikke var så lett. Akkurat som å fly. Men nå slipper dere å krangle mer om det, i det minste. Det er noen andre som skal fly nå. Ja! Pysjheltene er borte ved de trærne bak deg. Slipp katteguttene og ta dem. Stopp, blikkbokser! Jeg er nesten ute! Det er en felle! Ok, kattegutter. Da bruker vi dere som filser. Hallo! Au, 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 au! Ja! Ja! Der kommer resten. Finn plassene deres. Kom igjen, roboter! Hva pønsker dere på nå? Oh.
Rabatter hater vann. Og så den siste. Superkattesmart! Ta den katten, robot! Nei, nei, nei! Held deg vekk! Vi klarte det! La gekkomusklene gjøre resten. Men hvis jeg røsker ut den lysende tingen, så forsvinner dere. Vi forsvinner ikke. Vi blir bare én samlet kattegutt igjen. Det kaller jeg team. Gjør det, Gekko! Supergekkomuskler! Ja! Ja! Bare vent, pysjblagonner! Dere blir kvitt robotæren min, men dere blir aldri kvitt meg! Vi låser denne tingen inne sammen med andre. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Alt er tilbake til normalen. Og du har også blitt deg selv igjen, Oskar. Absolutt. Nå, hva skal vi finne på i dag? Hva med basketball? Fotball? Jeg elsker fotball. Vi spiller det. Kanskje dere kan bestemme det i stedet.